Og svart metall, selvmord og premature. Jeg var flink med de, men klarte ikke si det jeg ville med ord. Skrev ned ting og gjemte de i skuffen på do. Vi gjorde innbrudd i biler og delte pop på to. Jeg likte logo, ting og Burberry. Gutta bak bestemors kabin. Vi syns det var nerd, ærlig talt var ikke så ille. Men pakka meg alt i boden og gråt i flere timer da. Da jeg og Eirik fikk en trehytte, var jeg bare glad for vi forsøkket til skjermen. Til våre skrev og jeg bare la fantasi. Men voksenes fantasier kan jo komme oss i vei. Og det var da jeg ble redd for verden og alt måtte rope. Alle virka så dumme, jeg svarte stemmen i jorden. Men så jeg lagde det tunge. Ja, på fantasier og så på alle mamma kakke. De var som vi endte på at Alina. Jeg fikk venner ifra blokka. Samme ferie rundt noen gang og sette klokka. Det var der ting skulle stoppa. Ja. No lead!